Hvor mange feil var det Emma hadde i stad? 4. Ja. Så alle har sjanse til pinne egentlig. Ja, hvor mange... Og jeg la meg nekke på maks. Eller så trakk vi han. Ja. Jeg tror ikke. Jeg tror ikke vi vil si den ut unødvendig, liksom. Nei. Og du har den snoker opp i bagen min. Jeg snoker opp i alle tingene mine. Jeg trodde ikke han kunne komme bort der en gang. Det kan han ikke si. Du, hvis den gikk med noe feil, så får du pinnen. Hvor mange feil har du med første gang? 3. Så kan du 1 feil da. Ja, ja. Men nå opp til feilfri. Men nå fikk du